escape from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Ja, velkommen til episode 2 av Torlujakt. I dag er vi i Elverum på skogsfugljakt. Her med oss Kali. Og så har vi også med oss noen svenske kompiser. Jakt er jakt-gjengen er med oss. Det, jeg synes jeg hørte et skudd i sted. Det smalt akkurat. Ja, det gjorde det. 5 minutter inn i jakta, så det blir litt spennende å høre hva som har skjedd der. Mm, det blir kult. Men vi får prøve å få noe storfugl vi også. Ja, ja. Ja, ja, kjører på. Kjør. Første dagen, vi har akkurat kommet opp i et terreng, det ser utrolig fint ut her. Masse bær, tyttebær, blåbær, litt åpen skog, litt kupert. Perfekt på storfuglen, så nå har jeg stålt tro på noe smeller snart. Magefølelsen stemte ganske bra. Kali dro rett ut og har nå stand på 80 meter. Hele halen ute. Fy faen for en situasjon. Fy søren. Hæ? Så flink du var. Så flink du var. Utrolig gøy. Det var flott hundarbeid. Ja, det var rått. Det var helt rått. Ja, det var stand. 80 meter. Kommer den sakte oppover her nå, så plutselig har bitcha stand mot oss. Og så løser du ut. Så tar jeg bitcha liksom en ny runde inn der nå. Og så ser jeg det bare da. På sånn 30 meter. Ser jeg tyren bare løper oppover lia bak oss her nå. Så går jeg bare med hagla i
i skulder. Og akkurat det han ser som han skal til å lette, så knaller jeg i vei. Ja. Det føltes ut som vi hjalp hverandre, ja. Men en ting er sikkert, Toppe. Du har jo vært med og felt din første tid. Det var sykt, det ikke? Carly, du er jo helt rå. Dårlig forhold og lite vind. Nei, faen. Jo, det er en kylling, ja. Det er en kylling, men det er en stor og fin kylling, da. Ja, da. Hæ? Yes. Det er godt, ass. Smalt akkurat i skogen litt borti her. Så da spørs det om jaktgjengen har endelig fått skutt noen fugl der også. Klart det henger litt etter. Vi har jo skutt en tiur, altså. Hei! Hei! Gjør du et skudd, vi? Hæ? Gjør du et skudd, vi? Ja, det er kos. Ah, ok. Nei, men den er grei. Den er grei. Nei, det er noen svensker der. Skogsfugljakt og svensker, det er kanskje ikke så bra match. Vi må nyte det mens vi kan. Vi taper jo alt det heller. Carly tar plutselig stand, kun 60 meter rett foran oss, inn i tetta. Første skuddet mitt var kraft bortpå. Kanskje litt over. Har du skutt sist, ikke? Jo! Jeg sto over, jeg kunne ha skutt før, men jeg tenkte noe som jeg da har vært i nære. Ja. Nei, jeg så ikke det før jeg hadde luftet deg. Tabbe. Så deg på bakken, jeg. Ja. Ja, faen. Jeg skulle bare da med deg skutt. Ok. Skal vi gå bort og se? Ja, ok. En helt sinnssyk tiur-situasjon, gammel tiur, som vi begge burde ha felt. Ja! Ja! Ja, stand av fuglen. Vi har begge to fuglen innenfor 10 meter, på bakken. Fire skudd. Og så bommet vi begge to. Er det mulig? Se på det her! Jeg tror jeg aldri har hatt en større sjanse på hvilken som helst fugl. Åh, hva er det? Er det faen meg kudd? Jeg trodde det! Jesus! Nei, er det mulig? Nei, men din er ikke... Hva faen er det? Din er ikke vær, ass! Hvordan er det mulig? Hæ? Du visste det hele tiden, du! Herregud! Det der er det sykeste. Den gikk faktisk ned, og vi var sikre på at vi hadde bommet. Ja. Hvis ikke vi hadde gått frem eller noe, så hadde vi kommet og gått ifra den korte tiuren. Ja, så hadde vi, det hadde vi aldri funnet han. Katastrofe. Han kom seg et stykke, da. Så god, da. To flotte tiurer. En på en formiddagsøkt, og en på en ettermiddagsøkt. Det er faen ikke verst, altså. Det er faen ikke verst. Enn...
Å, herregud. Der sitter vi og sutrer borte i hjørnet og tror vi har bommet. Og så ligger det en stor tiur rett rundt hjørnet. 70 meter lenger bort. Ja, det er helt fenomenalt. Noen dager så går alt bare rett vest. Den dagen her var en sånn dag. Vi startet ganske tidlig med en rå situasjon hvor Rino fotet på en tiur over en rygg. Jeg og Harald går på hver vår side, og jeg ender opp med å støkke tiuren rett mot han Harald. Traff dere? Ja, jeg så at jeg traff, men altså, den datt ikke. Ja, da skulle vi egentlig hatt en et klipp av at vi hentet en flott tiur her. Dessverre så utgår det akkurat nå. Mm. Vi har holdt på med ettersøk i over en time da, så vi har ikke funnet noe som helst tiur. Så det var jo utrolig trasig. Og etter det her, så ble jo dagen bare verre og verre, med dårlig skyting og ræva vær. Og vi ender jo opp med å bomme på både rygde, århøne og røy i dag. Mot deg, Kenneth! Vi er nå godt inne i oktober, og er på jakt sammen med Kenneth, Tommy og Bård. Det er mye fugl som letter på lang avstand, men vi får heldigvis noen flotte situasjoner. Hva som skjedde nå da, Kenneth? Ja, det kommer en liten suser. I en jævlig fart! Her har vi hatt en lang avanse opp her bratt skråning, og rett før fuglen letter, så ser vi det at pins går fint inn og sekunderer. Da lettet røya på 20 meter. Nei, men altså, det var nesten. Helt lykt!
Jeg visste ikke du skjøt det. Vi skjøt helt litt. Ja. Du hørte ikke på det. Nei, jeg hørte ikke du skjøt engang. Det var aldri vært. Å, fy flate. Fy faen, så litt. Ja, den fikk det. Ja, den er død da. Jeg fikk så mye drag på den. Ja, min situasjon var litt artig. Skal vi se, det er voksen her da? Ja. Han finner... Fjoråret, tenker jeg. Ja, antageligvis. Det er ikke den største, men den er ganske... Den er fin størrelse på den. Ja, fine farger. Ja, veldig fin. Herlig, ass. Ja, det var skikkelig artig. Vi har jo akkurat tatt pause. Vi har pause 200 meter bort her. Lader batterier litt her. Så kommer vi ut på en myr her nå. Og så tar han plutselig bare stand, da, 40 meter foran oss. Perfekt arbeid. Å, nei, nei, nei. Må ikke bruke det. Jeg så hvor han satt seg. Jeg så hva treet han satt seg. Han fløy bare rett ned på myra på andre siden han satt seg etter. Tror du det? Ligger han der? Jæklig bra! Det var jo skudd! Ja, du fant den her, Fjoki! Så flink du er! Det var deilig å finne den! Ja! Det var en bra dag. Bra dag? Veldig fin avslutning på dagen. I forhold til forholdet vi har hatt. Ja, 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 vanskelig. All storfugl har jo lettet på 100-150 meter. Vi har bare hørt det forsvinne fra trærne. Så det er noe, det er selvfølgelig surt det, men da er det kanonartig når vi får skikkelig artige, gode situasjoner på årfugl. Ja, det smaker så ekstra godt når det har vært så vanskelig som det har vært i dag da. Ja, ja, det gjør jo det. Og i hvert fall når det er så fine, altså det er jo to førsteklasse situasjoner da, med skikkelig hundarbeid og stand, og så kommer vi på hver vår side og knaller i vei. Det var nydelig. Det er bra. Herlig, ass. Nei, da tror jeg vi runder for i dag. Vi gjør det. Ja, vi gjør det. Vi går til bilen. Vi jakter med to hunder, og nå har Corbus tatt stand nede i skråningen foran oss her. Harald og Bent, der går rett på, mens jeg prøver å komme meg rundt og ned på nedsiden for å dekke der. Skjer vi ikke? Ja, kom da på kanten. Nei, nei, nei! Der sitter den. Bak treet.
seg med her, sikkert. Ja. Bra. Spennende. Ja, fy faen, det var en spennende situasjon. Ja, vi må komme oss ned stupet her, da. Det ble det hjelpe, da. Det var artig, det. Han kom fort i tett, da. Så jeg så ikke at det var hjelpe med en gang. Jeg tror det var over hønet først. Men så satt han seg på en kvist. Da måtte han bøte med livet. Det er litt artig. Det er det første hjelpe jeg skyter. Så det er ikke den største fuglen, men det er noe. Det er artig og spennende for dem. Det er det definitivt. I fantastiske omgivelser, da. Første snøfall, og nå skinner sola, og... Det er veldig idyllisk også. Freya. Jeg skjøt ikke med en gang, for jeg var sikker på hvor skulle det satt. Jeg så jo de traffe i buska, rett på den. Svarte! Ei, ei, ei. Nei, men det var dårlig. Vi burde ha truffet den her, Hans Petter. Ja, ja. Rypa fikk lev. Men vi er på tiurjakt, så det går fint. Der igjen, hun står der. Dæven, jeg satt der rype, gitt. Det var så mye stang ut at det var deilig. Ja, det var en spennende situasjon, ass. Vi er jo egentlig gitt opp. Vi har hatt noen situasjoner på noen rype lenger bak her, på vei tilbake til hytta. Så er det gamle guttene, vet du. Cola. Ta stand på 310 meter. Går vi fint over her, står han i spikerstand nede på her nå. Letta han. Rypa letta og litt langt unna, da, men... Letta du faen meg rett fra slutspann? Ja, foran oss, tenker jeg på. Ja, jeg flyr jo rett ifra meg. Ja. Men med 6 skudd, så er det bra vi greier til å ei rype. Uff. Det har vært mye stang ut, ass. Det var deilig, ass. Nå går vi frem og se. Abort! Hei! Kom her! Abort! Herlig, ass. Vet jo hva vi gjør med. Artig. Det var bent. Nei, det er så stor, ikke?